Greit, Fredrik. Da var det disse to dagene, da. Nei, det begynte jo med at... Nei, det startet med at jeg var på trening. Og så kom jeg plutselig på at jeg ikke har ren skjorte til den middagen som jeg skulle like etterpå. Så da ble det shopping. Og jeg får tak I skjorte og alt mulig, og rekker middagen. Fantastisk sånn gourmet. Men jeg rakk ikke desserten, for da skulle jeg jo på spa. Spa? Ja, ja. Helt rå massasje. Og så var det på nattklubb. Jeg tok jo helt av med den gjengen der, synes jeg her. Og så var det badeland. Da. Badeland? Ja. Nei, vent. Golf var det. Jeg var jo dritgod, under par. Det var litt lunsj igjen da. På buffet med sjøkreps og hele pakka. Og så var det show, musikal. Vi glemte forresten kino. Og kasino.